ble litt sånn forsmått, men vi får til gjengjeld for vi alle. Хорошо. Jeg kjempeglad for at vi kan fortsette med å holde på våre tradisjoner og feire 220 år til påsken. Jeg vet ikke om dere så i Facebook jeg skrev i dag at påsken, altså i dag er det også Kristi Himmelfartsdag på, ifølge russiske ortodokse kirken. Og påsken, han giftet seg i en kirke i Moskva som er da viet til Kristi Himmelfartsdag. Så da at liksom sammenfallet hans bursdag og denne festen, det er ganske morsomt, synes jeg. Så i dag skal vi feire påskensdagen med i bunn og grunn to ting. Den ene tingen blir en slags som link til det vi gjorde i fjor. Hvis Jannicke og Emanuel husker, så leste dere i fjor noe fra Evgenij Onegin. Bra, dere husker det. Og alle vet at tekster til påsken ofte ble inspirasjon til komponister, og blant annet til Tchaikovskij, som alle kjenner. Og han har lavet både opera for Evgenij Onegin og Spardame. Og Spardame, det er det vi skal lese i dag. Men for å ha den linken, så da har jeg bedt Simon. Vi er så heldige at vi har Simon blant våre studenter. Simon nemlig musiker, og forbereder seg til å bli sanger. Så jeg har bedt han om å lære seg en aria fra Onegin opera. Og han skal synge aria som da handler om den scenen, hvis dere husker hva det handler om, den Evgenij Onegin. Det er en ordentlig dandy som da reiser på land, til landet og treffer en pike som da blir stupt forelsket av han. Og skriver han brev at hun er forelsket, hvilket ikke er skikk å bruke på den tiden. At jente plutselig skriver til en mann og forteller at hun liker han. Og Evgenij Onegin kommer til henne og leser moral. Og det skal vi høre nå. Vær så god. Ja, så jeg skal da gjøre forsøk på å synge denne arien som er veldig kjent, og som jo er Onegins svar til Tatiana. Så ja, bare spørsmål, er det lurt å lukke en vindu? Vil du ha lukket vindu? Ja, det er lurt. Enn meg, eller det samme? Ja, det blir mindre gatebråk da. Ja, det er bakgrøst bråk da. Ja, det er sånne hensyn. Du har en til, ja. Когда бешись домашним кругом, я ограничиться хотел. Когда мне быть отцом супругом, приятный шребы повелья, то вероб крома вас со мной я вас тенья искал иной. Но я не создан для блаженства, я мучусь на душа моя. Напрасны ваши совершенства, их недостоин вовсе я. Повато совесть вам порукой супружества нам будет мукой. Я сколько ли любил бы вас, привыкнув раз люблю тот час. Судите ж вы, какие розы нам заготовить к именей, и, может быть, намного дней.
Mørkt ta meg og dam njart vas vrata, ach njart vas vrata, ni am no fljord og skima jeg. Ja, vas ljo blå lo bav jo brata, jo bav jo brata, il morsat pet, jesos il nai, il morsat pet. El moshat bit yesha yesha nyashnai pas lo shaitash mania pas klava smanit laras mlada yadyava matchta me matchta studert russisk bare ett år og ikke noe mer. Og han egentlig ikke skal ta eksamen nå, men hadde han har tatt tentamen i A1 første nivå, og det gikk bra. Så ganske imponerende. Хорошо. Kan du sjekke om jeg slo av den videoen som jeg prøvde? Kanskje du bedre med iPhone? ja, det ser sånn ut. Jeg trykket frem på den to, så til slutt så vet jeg ikke om slo den av eller vei. Okay. Men vi fortsetter. Vi fortsetter, og som da jeg forsøkte å annonsere, det blir Spardame nå. Spardame egentlig ble skrevet av Pusjkin litt før Evgenij Onegin, og det blir litt feil rekkefølge hos oss da. Men. Og Spardame, det handler om, jeg regner med at de fleste vet nå etter hvert, men jeg sier det likevel. Hvis noen har glemt, eller hvis noen ikke har fått med. Den teksten hos Pusjkin, den for det første veldig liten. Jeg tror jeg leste den hele teksten på litt over en times tid. Ikke noe mer. Jeg kan ikke... Du er ikke med meg på det, men jeg tror det. Jeg tok ikke tid, men jeg vil bare fortelle at den er kort. Og den er skrevet i 1828. Det var sånn periode da Pusjkin, hva sa hun, kronprinsessen vår, nei, kronprinsen sa om kronprinsessen før, hun, før de giftet seg, at hun hadde hva slags oppførsel? Utagerende oppførsel. Så det er det Pusjkin hadde på den tiden. Så han spilte masse kort og hadde forskjellige underholdninger. Så når dette stykket handler om en person som heter German. Og den personen er av tysk opprinnelse. Han er født og vokst opp i St. Petersburg, men hans foreldre de var tyskere. Og med morsmelk hadde han med seg at man skal spare. Man skal ikke sløse med penger. Det er veldig viktig. Og det fikk han med, og sånn var han. Han var veldig sparsom. Men samtidig så, som tysker, så hadde han en evne til å ha en lidenskap. En lidenskap. Og det lidenskapet var sånn, som han ikke kunne utøve i begynnelsen. Han likte spill. Han var helt karen etter det. Men han spilte ikke. Men han likevel gikk der hvor man spilte kort, og på den tiden det var jo aristokrater og adelsfolk som spilte kort, og var fra begynnelse til slutt og hele natten gjennom, og så veldig nøye hva de gjorde, og hvordan de spilte, og øynene hans var sikkert glødende. Men han spilte ikke selv. En gang var det sånn at da kortspillet var over, så de gikk og drakk champagne, de som spilte, og fortalte forskjellige morsomme historier. Og en av de sa, en fyrste sa at han skjønner ikke hvorfor hans bestemor ikke spiller. Alle sa til han, men det er jo helt forståelig hvorfor, hun er jo 80 år, så skjønner vi godt at hun ikke spiller. Nei, men det mente jeg at hun har en hemmelighet. Hun vet tre kort som gjør at man vinner uansett. Hvis man sitter på de kortene.
Så han fortalte dette, og det ble glemt, men German, han glemte det ikke. Han fikk det i hodet sitt og tenkte at hvis han bare får disse kortene, han spiller bare det, og så vinner han penger, og så spiller han aldri mer. Så han gikk i byen og tenkte hvordan han i all verden skal bli kjent med denne gamle dame. Han tenkte, kanskje skal jeg bli hennes elsker, sant? Altså, hun er 80 år. Og en gang så fant han seg selv framfor et hus, bare sto der, og spurte hvem sitt hus er dette. Og det viste seg at det huset hører til denne grevinnen, den gamle damen. Og da sto han der og glodde i vinduene. Og det hadde seg slik at denne gamle damen hadde en fattig jente som hun da tok til seg og tok hånd om henne og oppdro henne som sin egen. Men selvfølgelig, selv om grevinnen var ikke noe særlig ondskapsperson, så var hun ganske bortskjemt person. Fordi at grevinnen var veldig vakker på sine unge dager og bodde i Paris lenge, og der var hun kjent for Venera Moskovska, altså Venu Moskovit, Moskovit, noe sånt. Pushkin skriver det på fransk. Og på den tiden så spilte hun kort da hun bodde i Paris, og tapte veldig mange ganger. Og hennes mann betalte alltid hennes gjeld, men en gang tapte hun så mange penger at mannen nektet. Og selv om hun straffet han med at hun ikke tilbrakte denne natten sammen med han, så han ble like hard dagen etter og ville ikke betale. Hva skal man gjøre da? Det er jo å ikke betale gjeld, det er å tape ansikt, dette går jo ikke. Og hun kjente, hun hadde en venn blant franskmenn, og den ene vennen var Saint-Germain, som var kjent for at han var nesten trollmann, fordi at han utga seg selv for en evig jøde, eller vandrende jøde, heter det på norsk kanskje. En jøde som aldri dør. Og han fant på filosofisk stein, nemlig en stein som gir mulighet til å leve evig liv. Og alle sånne ting fortalte han om seg selv. Og da på den tiden, da grevinnen var der i Paris, var han sånn, jeg regnet ut fra det som stod i stykket, og fant frem at han måtte være 72 år gammel. Og hun var da litt over 20. Så skrev hun da en notat til henne og spurte om råd. Og han kom til henne straks og sa, jeg forstår at du er i nød, og jeg kan selvfølgelig gi deg penger. Men det plager meg at hvis jeg gir deg penger, så skal du bry deg med å gi meg de pengene tilbake. Og det har jeg ikke lyst til å plage deg med. Så jeg foreslår noe annet. Jeg skal fortelle deg tre kort. Hvis du går og spiller og setter på disse tre, da vinner du. Så sagt som gjort, hun reiste til Versailles, og så spilte hun og vant alt sammen og betalte gjeld, og alt ble bra. Hun spilte aldri selv mer. Men det var sånn en gang, og hun aldri fortalte til sine barn. Hun hadde 4 sønner, alle spilte kort, men hun aldri fortalte til dem om disse kortene. Ikke til sine barn og barn heller, fortalte hun noen ting. Men en gang så var det slik at det var en ung mann som het Chaplitsky, og som tapte veldig masse penger, og hun da fortalte han om disse kortene, og han spilte og vant. Men likevel så døde han som en fattig. Men i alle fall, så står German der framfor vinduene og tenker alt dette her, og har veldig lyst til å vite og kjenne til denne hemmeligheten. Men han plasserte seg slik at der bak det vinduet i rommet, satte ved vinduet den jenta, som da ble oppdratt i grevinnens hus. Og hun måtte jobbe, hun måtte være med grevinnen på ball, og hun måtte være overalt med grevinnen, hun måtte lese for grevinnen og gjøre alt som grevinnen ønsket. Men hun måtte ikke sløse med tiden, hun satt der og broderte. Og hun hadde ikke noen venner, hun hadde ingen å snakke med i det hele tatt. Hun var helt alene, og eneste person hun kunne snakke med, det var da grevinnen og hennes tjenere.
Så hun kastet blikk ut av vinduet og så at det var en ung mann som sto der og glodde. Hun så på han, og så bort og så glemte. Men så dagen etter sto han der igjen, og dagen etterpå sto hun der igjen. Og til slutt så han også henne. Og det som skjedde at han da forstod med det samme at det kan være da en vei i huset hvis han da gjør noe flørt, eller hva det heter. Så han da klarte å gi henne et lite brev i det hun da skulle ta vogn og sammen med grevinnen reise på ball. Og hun til å begynne med var opprørt og skrev tilbake at sånn vil hun ikke ha. Hun håper at han ikke skal utsette henne for flere sånne ting som dette her. Håper at han har respekt for henne. Men siden hun svarte, så selvfølgelig han bare fortsatte og fortsatte og fortsatte. Og til slutt så ble det til at hun skrev en gang at nå kan vi møtes. Endelig. Fordi at nå skal vi på ball. Og der skal vi være til klokken 2 om natten. Men hvis du kommer til huset klokken 12 og spør portier om grevinnen, og så du får selvfølgelig svaret nei, og da må du bare snu og gå tilbake. Men veldig sannsynlig at der blir det ingen, og du bare passerer og går. Og hun beskrev veldig tydelig hvordan han skulle komme videre til hennes rom, og da måtte han passere gjennom grevinnens soverom for å komme til Lisas rom. Så hun var på ball, og German kom, og han passerte ikke grevinnens soverom, han ble der stående bak gardinen. Så var klokken 2, og så kom grevinnen, og Lisa gikk straks til seg selv. Grevinnen ble avkledd av sine tjenestepiker, og han var vitne til alt dette her som skjedde. Og da var hun bare i nattkjolen og satt i sin Voltaire-lenestol. Og hun da, som alle gamle skriver Pusjkin, led av insomnia. Sånn at hun kunne ikke sove og bare gynge der i den lenestolen fra høyre til venstre og tilbake. Og da tenkte German, det er på tide. Så han kom ut fra portien og sa til henne, hun var helt livløs i sine øyne. Men da hun så han, så ble øynene livlige straks. Det var en mann framfor henne. Han sa at hun skulle ikke bli redd, fordi at han skulle ikke skade henne i det hele tatt. Men han har lyst til at hun skal fortelle han hemmeligheten om tre kort. Han er en mann som ikke sløser med penger. Han vet hvordan man skal behandle pengene. Han skal fortelle til sine barn om grevinnen, og de skal be for henne. Og hun skal bare lette sin sjel, fordi at disse tre kortene, de er sikkert forbundet med noe forferdelig synd. Og han er villig til å ta hennes synd på sin sjel og leve med det. Men hun bare så på han og sa ingenting. Og han ba henne om å si det. Og til slutt så ble han sint og trakk frem pistol, og hun ble skremt og døde. Men før det, så sa hun at det var et spøk. Det var et spøk. Og han kunne ikke leve med det, det var et spøk. Han levde så alvorlig med den tanken lenge. Så da han tok pistol, så døde hun. Og da gikk hun opp til Elisa og fortalte at han drepte ikke grevinnen, men hun døde. Og da tenkte han trekort. Elisa skjønte at han ikke har forelsket henne i det hele tatt. Det var trekortene som var poenget. Ok, så var det begravelse til grevinnen om noen dager, og han var med der, og det var i klosteret. Og da, de som ikke vet, må vite at vi i ortodoxe kirken, i alle fall i russiske kirken, vi begraver folk med åpen kiste. Og da står kisten åpent, der ligger lik, som var selvfølgelig tilgjort, det ser fint ut. Men alle slekt og bekjente går en og en til kisten, løfter seg på sånn liten stige som det, kisten står litt oppe, og vanligvis kysser i panna den avdøde personen da, og sier farvel. Og grevinnen var jo så gammel at ingen gråt, bortsett fra en person som da var veldig avhengig av henne, som bodde i hennes hus. Det var en dame som gråt.
Så kom det til slutt da turen til German for å si farvel, så han kom opp og han liksom skulle se på henne, og han mente å se at hun blunket til henne, til ham. Og da besvimte han. Så gikk det enda noen dager, og han var alene på sitt rom, og han og det var sånn at han tenkte på det, på henne, og han mintes alt dette her om begravelsen, og om hun da blunket til han. Plutselig ble det veldig tordenvær, jeg vet ikke som i dag kanskje, men i alle fall veldig sånn vindkast, åpnet vinduet, og han så grevinnen. Og grevinnen sa, ok, jeg skal fortelle deg hemmeligheten med kortene, men du må love meg at du skal gifte deg med Lisa. Ok, og tre kortene er sånne, 7, 3 og S. Og hun forsvant. Og han satt ned og skrev alle vilkårene. Hun sa at han skulle gjøre sånn og sånn og sånn og sånn. Så dagen etter gikk han til det stedet hvor man spilte kort, og spilte. Satt første kort, og alle selvfølgelig ble veldig overrasket. Det er første gang i hans liv han begynte å spille. Og han da, det var selvfølgelig penger inne i bildet, og han plasserte 47.000 rubler. 47.000 rubler da, det er kanskje, jeg vet ikke hvor mange, tusener, millioner, milliarder, vet ikke, det er mange penger. Og vant første runde. Da han satt på nummer to, så vant han igjen. Og så satt han den siste ass. Og da og så fikk han beskjed plutselig at deres dame er slått. Hvilken dame, spurte han. Det var ikke dame jeg liksom mente. Nei, det er dame. Og så de åpnet da, og da var det en dame. Og da gikk han, da han ble gal, rett og slett. Og så Pusjkin skriver i sånn avslutnings noen linjer at German er nå på sykehuset og bor på rommet nummer 17. Og Lise giftet seg med sønnen til bestyreren av grevinnens hus, og hun har nå en jente hun da oppdrar. En gammel fattig slekting. Så det var det. Og nå var det sånn at jeg og Simon, vi har tenkt at vi skulle sammenligne den Pusjkin-teksten som jeg nå fortalte dere om, som hovedsakelig, med det som ble til i opera. Men før vi gjør det, så kanskje dere leser de scenene som vi da har forberedt. Og den første scenen, det er når dere husker, sant, altså da grevinnen, som er Jannike nå, var ung. Da hun var sånn litt over 20 år gammel, hun var i Paris, og da havnet hun i ulykke på grunn av gjeld. Og Emmanuel skal lese noe Saint-Germain som da skal hjelpe henne. Пожалуйста. Я могу вам услужить, это с умою, но знаю, что вы не будете спокойны, пока со мною не расплатитесь, а я бы не желал вводить вас в новые хлопоты. Есть другое средство. Вы можете отыграться. Но, любезный граф, говорю вам, что у нас денег вовсе нет. Деньги тут не нужны. Варя? Og så blir det da 60 år senere. Nå er grevinnen 80 år gammel, og hun har Lisa, som da spiller seg av Tor Helene, som da sitter og jobber og broderer her sånn. Og dere må da få inntrykk av hvordan grevinnen oppførte seg mot Lisa. Hun straks vil ha det ene, straks det andre, og ja, пожалуйста. Прикажи, Лизанька, карету закладывать и поедем прогуляться. Что ты, мать моя, глуха, что ли? Сейчас. Лизанька, Лизанька, да куда ж ты бежишь? Одеваться. Успеешь, матушка. Сиди здесь. Раскрой-ка первый том. Читай вслух.
Да, час, два, отвечает. Громче! Что с тобою, мать моя? С голосу спала, что ли? Погоди, подвинь несколько мечку. Ближе, ну. У ней было четверо сыновей. Брось эту книгу! Что за вздор? Отошли это князю Павлу и вели благодарить. Да что ж карета? Карета готова. Что ж ты не одета? Всегда надобно тебя ждать. Это матушка. Несносно. Что это во сне докличешься? Сказать Лизавете Ивановне, что я ее жду. Det var det? Ja, så henter hun kappe og hatt, men det ser hun ikke da. Наконец, мать моя, что за наряды? Зачем это? Кого приезжать? А какова погода? Кажется, ветер. Отворите форточку. Так и есть ветер. И прихолодный. Отожжить карету. Лизонька, мы не поедем. Нечего было наряжаться. И вот моя жизнь. Это. Окей. Адерслик от Герман, он скрев брев. Första брев это Лиза. Пожалуйста. Мануэль. Нет, это описание, да? Да, описание, men du läser allt idag för det att Andreas är inte här, så allt som är fysiskt, så allt som är här, bortsett från det som Lisa skriver. Да. Возвратясь домой, она побежала в свою комнату, вынула из-за перчатки письмо. Оно было не запечатано. Лизавета Ивановна его прочитала. Письмо содержало в себе признание в любви. Оно было нежно, почтительно и слово в слово взято из немецкого романа. Но Лизавета Ивановна по-немецки не умела и была очень им довольна. Du läser av de ordene som är där föran brevet, sant? Hon ska läsa sitt eget brev, men du läser det som är för. Ja. Лиза отвечает Герману. Ей не с кем было посоветоваться. У нее не было ни подруги, ни наставницы. Лизавета Ивановна решилась отвечать. Я уверена, писала она, что вы имеете честные намерения и что вы не хотели оскорбить меня необдуманным поступком. Но знакомство наше не должно бы начаться таким образом. Возвращаю вам письмо ваше и надеюсь, что не буду впредь иметь причины жаловаться на несослушанное неуважение. Сцена 5. Лиза бросает письмо Герману. Сегодня бал в Скалес. Да, этот брев. Сегодня бал у Скова посланника. Графиня там будет. Мы останемся часов до двух. Вот вам случай увидеть меня наедине. Как скоро графиня уедет, ее люди, вероятно,
разойдутся весенья, останется швейцар, но и он обыкновенно уходит в свою каморку. Приходите половине двенадцатого, ступайте прямо на лестницу. Коли вы найдете кого в передней, то вы спросите, дома ли графиня. Вам скажут нет, и делать ничего. Вы должны будете воротиться, но вероятно вы не встретите никого. Девушки сидят у себя, все в одной комнате. Из передней ступайте налево, идите все прямо по графининой спальне. В спальне со ширмами увидите две маленькие двери. Справа в кабинет, куда графиня никогда не входит, слева в коридор, и тут же узенькая витая лестница. Она ведет в мою комнату. Угу. Теперь Герман, теперь вы Герман тоже, да, Эммануэль Герман, оказываетесь в спальне у графини. Ну, ее соврум это гривен. Не пугайтесь, ради Бога, не пугайтесь. Вы можете составить счастье моей жизни, и оно ничего не будет вам стоить. Я знаю, что вы можете угадать три карты сряду. Это была шутка, клянусь вам. Это была шутка. Этим нечего шутить. Вспомните Чаплицкого, которому помогли вы отыграться. Можете ли вы назначить мне эти три верные карты? Для кого вам беречь вашу тайну? Для внуков? Они богаты и без того. Они же не знают и цены деньгам. Я не мод. Я знаю цену деньгам. Ваши три карты для меня не пропадут. Ну! Откройте мне вашу тайну. Что вам в ней? Может быть, она сопряжена с ужасным грехом, с пагубою вечного блаженства, с дьявольским договором. Подумайте, вы старые, жить вам уж недолго. Я готов взять грех ваш на свою душу. Не только я, но и дети мои, внуки и правнуки благословят вашу память и будут ее чтить, как святыню. Старая ведьма, так я же заставлю тебя одичать. Перестаньте ребятиться. Спрашиваю в последний раз, хотите ли назначить мне ваши три карты, да или нет? Заключение. Герман сошел с ума. Он сидит в Обуховской больнице в 12 номере, не отвечает ни на какие вопросы и бормочет необыкновенно скоро. Тройка, семерка, туз, тройка, семерка, дама. Лизавета Ивановна вышла замуж за очень любезного молодого человека. Он где-то служит и имеет порядочное состояние. Он сын бывшего управителя у старой графини. У Лизаветы Ивановны воспитывается бедная родственница. Томский произведен в ротмистры и женится на княжне Полине. Да, все поняли. Конечно. Да, хорошо. Я форешлор от Витар, конечно, шампанье фюшт. Ой, лит ис, лит броманже. О, это полсо или унервайс, со скови, конечно, и... Да, с ногом с пальдамом. Хорошо? Договорились? Да. Окей. Да, Яннеки, я с опером. Я. Я.
Det første scenen som dere leser, det var jo den da hvor hun spilte kort, og så tappte hun alle pengene. Og så, eller hun tappte ikke alle pengene hun hadde, for det var ikke hennes penger, det var mannens penger. Men i operan så er hun da helt alene, hun er ugift, og det er tydeligvis hennes penger det er snakk om. Og en av forskjellene er at hun og Saint-Germain, hvordan sier man det, Saint-Germain. Han er da til stede når hun spiller, og han er ikke så gammel aldersforskjell, han er ikke så stor. Han er kanskje 40. Og han ser jo da at hun spiller kort, og så ser han at hun taper. Og hun uttrykker jo da, å kjære Gud for seg selv, og det hører han. Og så sier han at jeg kan tre kort, og jeg kan fortelle deg hemmeligheten om disse tre kortene for et stemmemøte. Og hun blir jo da først veldig sint, og sier da, hvordan våger du? Men allikevel dagen etter så kommer hun til bordet, til kortbordet, og vet de tre kortene, og hun spiller, og hun vinner. Og i operan så forteller hun jo hemmeligheten om disse tre kortene til sin mann, og så til sin elsker. Men så får hun vite av et spøkelse at den tredje som kommer, elskende da, eller med sånn der, ja, med kraftige følelser, for å tvinge hemmeligheten ut av henne. Han vil da påføre henne hennes død. Så hun sier ikke det da til noen flere. Men det som er viktig å få fram, det er at det her ikke er snakk om salg av sjelen, men salg av kropp. Fordi at i novellen så sier hun det ikke til noen hun er glad i, for hun vet at det følger på en måte en forbannelse med den hemmeligheten. Men her så er det ikke noe sånt. Ja. Akkurat. Så det var jo den første scenen. Er det noe mer du vil si? Jo, vi har jo funnet med det vi gikk gjennom. Vi fant det ganske mange ting. Ja, vi har det kjempemorsomt. Ja. Skal vi se. Da husker du, når det gjelder... ja, men det viktigste kanskje av alt, husker du at German var forelsket i Lise i opera, sant? Ja, ja, jo. Det var han ikke i stykket. Fortell hvordan skjedde det. Hvordan begynte det? Hvordan vet man i opera at han er forelsket? Jo, altså, han er jo... Han forteller jo da sin venn. Ja, det er viktig å få fra at German er ikke utestengt fra det gode selskapslivet. Han er riktig nok ikke helt med, men han får lov til å være med på ball. Mm-hmm. Sånn at... Han forteller da til en av hans venner. Nå husker ikke jeg hvem det var, om det var Tomsky. Nei, det var ikke Tomsky. Tomsky var ikke venn, hverken nei, riktig. Men det var Chaplitsky som ble venn, sant? Ja, men han heter ikke det. Chikarin. Vent, nå skal vi finne. Skal vi se, nå har jeg skrevet opera. Germsenløven, Gubletse Blezo, Graf Tomsky på grøven, og Jeletsky. Jeletsky, Soren i Grål, Chaplitsky, Soren. Altså, han har ikke noen venner, men Chaplitsky og Jeletsky, de er venner seg imellom, og de kjenner godt til German, som er det sant? Så de har på en måte snakket med ham. Det er jo ingen som snakker med German i novellen, i sin novell, men det er jo ikke det. Sånn at den, hva skal jeg si, den andre scenen dere leste, var det brevet som Lisa skrev? Nei, som German skrev. Ja, German skrev til henne, ja. Som han ga henne sånn, at han da bare snek forbi og liksom puttet i bak halsen henne, sant? Det er det brevet som hun fikk, første brevet. Nei, i operan så skriver han ikke noe brev, og hvordan Lisa kjenner ham fra før operan begynner, hun gjenkjenner ham i hvert fall. Mm-hmm. Så vi vet ikke helt hvordan, om i novellen står han utenfor vinduet, men det vet vi ikke her. Men han skriver ikke noe brev, han faktisk bryter seg inn på rommet hennes gjennom balkongen. Og han erklærer sin kjærlighet for henne, og hun lar seg overtale. Ja, han er veldig forelsket i henne, og... Blir for omstendt i en opera med noen brevskrivinger.
Jo, nei, altså det er brev senere, men denne scenen er ikke noe mer dramatisk enn sånn. Men det, sant, altså det som er veldig viktig, det er at i stykket til Pushkin, der German er veldig helhet. Han har bare en eneste tanke, og det er å vinne i kortene. Det er bare, han klarer ikke å tenke noe annet. Han er konsentrert som bare det. Det er lidenskap. Men i opera er han forelsket i Lisa. Han klarer det. Ja, han må jo ha litt kjærlighet til opera. Ikke i stykket, sant? Så, ja, så det blir gjort helt annerledes. Pluss at Lisa, hva er hun i opera? Ja, hun er jo da en... Hun er en barnebarn til grevinnen, og ikke hennes pleiebarn eller fosterbarn. Så det er jo så klart tettere bånd. Og grevinnen er ikke så streng med henne, altså. Hun passer riktig nok veldig på. Det gjør hun. Hun er kanskje litt overbeskyttende. Men jeg har tenkt at hun kanskje ikke er overbeskyttende, fordi at hun har jo helt rett. Det er jo ikke noe tull når hun er bekymret. Men... Og så en ting til, husker du har funnet ut at Lisa i opera, hun har venninner. Ja. Og det husker dere i stykket, at hun er helt alene. Mm. Hos Pushkin har hun ingen å snakke med, men det må du fortelle. Ja, hun har. Hun forlover seg jo med en karakter som ikke finnes da i novellen, som er en prins da, eller fyrste. Mm-hmm. Og hun har jo da samling på forlovelsesdagen med alle venninnene sine, men hun er ikke helt i stedet. Hun er litt i sine egne tanker og tenker nok på German, og det merker venninnene. Men hun har ikke noen venninner som hun på en måte forteller om hemmeligheten til. Hun forteller om hemmeligheten til tjenestepiken Marsha. Så, og det er jo... Ja. Plutselig fikk vi den navn på tjenestepiken, sant? Mm. Det var alle tjenestepiker navnløse. Ja. Og hva skjer videre? Det var jo veldig masse forskjellige ting som ikke er med i stykket, sant? Ja. For eksempel ballet da, i akt 2 så er jo ballet det store høydepunktet, og det, altså det får vi ikke høre om i novellen, vi får bare høre om det etter at det har skjedd, eller før det, nei, etter at det har skjedd, så gjenforteller de. Hva det, tenker du på? Og altså, ja, selve ballet, ja, er vi ikke noe med, nei, det er sant. Ja. Men der så er ballet sentrum for handlingen, og det er grevinnen som arrangerer ballet, og der møtes jo da Lisa og German, de er maskerte. Og allerede på dette tidspunktet så har nok kjærligheten til Lisa kommet litt i bakgrunnen da, når han har fått vite om grevinnens hemmelighet, for han er jo også her i operan, så er han gal etter å spille kort. Så han klarer på en måte ikke å styre seg, han vil styre seg. Men han klarer ikke å, denne trangen til å få vite kortene, ta helt overhånd. Og han rettferdiggjør for seg selv at det er for å kunne gifte seg med Lisa da, for han har jo ikke nok penger til å kunne gifte seg med en adelsjente. Men hvis han så vinner disse pengene, så kan han gifte seg med henne. Og Lisa på ballet sier til ham at du kan komme i morgen. Her er nøkkelen til grevinnens rom, du må gå gjennom grevinnens rom for å komme til meg. For i morgen skal grevinnen være ute. Og han insisterer på at han skal komme i dag. Og Lisa føyer seg, for hun er jo helt forelsket. Så det er jo da for å bli konfrontert med grevinnen, eller å få mulighet til å møte henne. Og hele ballet avsluttes jo da med at tsarinne Katarina den store kommer, og det blir jo da... Og stopp litt. Ja. Fordi at ingen tsarinne Katarina er med i vårt, i Pushkins fortelling. Nei. For Pushkins fortelling handler om 1828, og tsarinne Katarina døde i 1766. Mm. I 1766 var grevinnen i Paris, og da var det jo Katarina i livet, sant? Så her har vi da flyttet hele handlingen 60 år tilbake. Ja. Så det er også ganske stor forskjell, sant? Og så kommer det også frem i operan at tsarinne Katarina kanskje har vært et forbilde på grevinnen. For de utveksler i hvert fall vennskapelige blikk når hun kommer, og sånn i livsførsel som Katarina den Store hadde, så spilles det litt på at hun da var til inspirasjon. Og videre da i akt 2 så er det jo denne scenen som dere leste om, denne konfrontasjonen. Og grevinnen er i operan veldig mye mer lidenskapelig.
Hun mens hun blir kledd av, så synger hun om at ingen vet i dag lenger hvordan man kan more seg. Ingen vet hvordan de skal synge, ingen vet hvordan de skal danse. Så, og så synger hun masse på fransk, for hun savner jo sin tid i Frankrike, hvor hun selv var en stor sanger da. Men så, når alle tjenestepikene er kledd av henne, så kommer da German frem. Og han sier da omtrent akkurat det samme som i novellen. Men grevinnen svarer ikke, men det ser ut som hun prøver på å le, og så dør hun. Og da, og det som nå skjer, nå kommer... Hun sier ikke at Gertrude Oppen er spøk, sant? Nei, nei, hun sier ingenting. Og i motsetning til novellen så kommer nå Lisa inn til grevinnen, for hun har hørt masse bråk. Og det er ikke sånn at hun, det er ikke sånn som i novellen at hun... Ja, hun skjønner jo på en måte at kortene var viktige, men hun tror jo at det er kjærlighet også. Sånn her litt mer, ja. For det var kjærlighet, ja, jo. Ja, det var ingen var kjærlighet det. I novellen. Mm-hmm. Så slik slutter akt 2. I akt 3 så skriver Lisa et brev til German, hvor hun sier at han, hun tror ikke at han ville drepe grevinnen, og at hun venter på ham. Altså, hvis, altså hun venter på ham til klokka 12, på natten, for hun vil ikke at andre skal se at de skal møtes. Og klokken slår 12, og German kommer litt for sent. Og nå er jo han helt gal. Altså han, ja, i mellomtiden har han jo fått besøk av grevinnen, som har sagt det samme som i novellen. Men nå er han helt gal, og han kjenner ikke igjen Lisa, og han vil bare til, kortbordet, og spille kort. Og han dytter henne fra seg og skriker, hvem er du? Og hun drukner seg da, i hjelden. Ja. Wow. Ja. Men han spiller også feil til slutt, ikke sant? Ja. Og det som er litt morsomt her, det er jo at Lise har jo her en forlovet. Og han vet tydeligvis litt om hva som skal skje. For han er den eneste som vil spille med German. For alle sier jo at German på en måte er gal. Men han sier at han har noe, ja, å ta igjen på der, ja. Han har jo mistet Lisa på grunn av German. Så de spiller, og det samme skjer som i novellen. Og det ender med at German skyter seg. Ja. Men de får hverandre i døden, fordi at når han skyter seg, så dør han ikke med en gang, og så ser han Lisa, og han ser at Lisa tilgir ham, og så får de hverandre i døden. Så.